Dere, jeg tenkte på noe, dette her med utrustning for en ny tid. Og det så veldig sånn, vi mennesker, vi veldig sånn at utrustning, sånn, vi trenger inspiration, vi trenger en appell, vi trenger aksjon, ikke sant? Og så går vi på en ny greie og en ny greie. Og nå det liksom, nå skal det bli andre boller, liksom. Men det jeg tror det blir litt annerledes denne helgen, for å være helt ærlig. Jeg tror det blir, kanskje, hvis du kjenner meg litt, så du kanskje litt forberedt på det. Men hvis du ikke kjenner meg, så tenkte du kanskje at nå det et eller annet vi skal lære, eller et eller annet vi må gjøre. Og da det kanskje ikke helt sånn. Jeg tror at vår kjære himmelske far, han vil at vi skal senke skuldrene i forhold til våre aksjoner og planer. Og lytte. Lære oss å lytte. Og der jobber han med oss alle. Og der vi på en måte veldig forskjellige også. Vi av forskjellig støtning. Men i hvert fall, jeg kan si litt grann sånn, bare for jeg hadde lyst til å vitne litt og sånn, og så blir dere litt bedre kjent med meg, og så blir kanskje jeg litt kjent med dere av det også. Men altså, det noe med det at, i hvert fall min erfaring, og det kan godt hende at det stemmer med din også, det ofte når jeg som minst, at det nesten alltid, når jeg vil si at det alltid, alltid når jeg liten, at jeg lærer å kjenne han. Det aldri motsatt. Det rett og slett alltid sånn. At når jeg får være, ja, når jeg det jeg nemlig, og det liten. Jeg synes det så nydelig. Tenk på Paulus, jeg må bare ta en liten innskyttelse her. Tenk på Paulus, sant? Han var jo egentlig Saul. Han var jo det, Saulus. Men han fikk jo, han tok seg et nytt navn. Og så diskuterer de det, vet du. Fordi det noen som mener at jøder som var liksom, ja, av litt sånn, hva skal du si, høyere byrd da, som Paulus var, og gresktalene, og i det hele tatt, de hadde ofte også et gresk navn utenom sitt jødiske. Så noen som sier at Paulus var sikkert hans greske navn, og så ville han gjerne kalles for det greske. Jeg tror ikke det. Fordi at hvis du kjenner Paulus, så skjønner du litt hva han driver med. For det første så skjønte han at hans kall etter hvert var til hedningene. Men det var ikke nok grunn til at han akkurat valgte Paulus. Paulus betyr liten. Og det så mye hos Paulus som løfter fram det og nettopp ikke være stor. Det var han som sa, jeg regner det alt for skrap. Sånn? Fordi det så mye større. Sånn? Å kjenne han. Og at alt dette her som han hadde, og som han kunne skryte av og legge fram, det regnte han som skrap. Og det fordi Paulus også lærte det, at når Gud parkerte han, så fikk han virkelig oppleve hvem han Og det gjorde han jo om og om igjen med han. Og sånn synes jeg også mitt utallige vitnesbyrd, og derfor var jeg så glad for den tiden jeg jobbet i misjon. Fordi at etter hvert så begynte jeg å reise ut, fordi jeg fikk ansvaret for å skrive for sånne store aksjoner vi hadde til nød- og katastrofeområder gjennom Korsets seier. Så det var ganske sånn tøffe steder du kom ut til. Altså det var sånne steder som du aldri hadde bestilt ferie da, for å si det sånn, for å dra dit. Sånn type, ja, Kongo, grensen til Tsjetsjenia, tsjetsjenske flyktningeleirer, Sibir, altså de mest sånne, og du ble bare så ubeskrivelig avhengig av Gud når du kom på sånne steder, fordi du taklet veldig ofte ikke situasjonen. Det var ting som gjorde at det enten var skummelt, eller du kjente at her måtte du måtte bare be, du måtte bare holde deg tett på han hele tiden, for å kjenne at du, her har ikke jeg noe å komme med på en måte. Men det var en ting jeg hadde lyst til å vitne om, og jeg ble liksom minnet om når jeg satt her. Og det var når jeg kom til, det ganske mange år siden nå, men da ble det liksom bestemt gjennom Korsets seier og misjonskontoret at jeg skulle reise til Sibir i forbindelse med at vi hadde blitt bedt om av svensk misjon, at om vi kunne være med å hjelpe til hos et urfolk langt, langt inne i Sibir, faktisk helt inne i sentrum av Sibir, så langt inne i Thailand som det går an å komme. Altså, jeg tenker at du kommer nesten ikke lenger vekk fra folk. Det var der vi var, så var det liksom, det var rett og slett mange mil til neste stedet var mennesker, og på dette stedet var det veldig få mennesker. Og det var også et bitte lite urfolk, som dessverre bare 950 stykker en av dem.
Men svensk mission hade jobbat mot dem ganska länge och stöttat det. I hvert fall noen år, ikke lenge, 3 år. Og det var kommet noen russiske misjonærer dit. Men for å gjøre en lang historie kort, altså når du kom der først, så måtte du reise fra Moskva nesten 5 timer med fly, rett øst, så lander du der, så måtte vi videre oppover med et nytt lite sånn her innriksrussisk fly, propellfly, hvor... Ja, altså det så bare den flyturen med hjulopphengen med tau, og du ville ikke tro det simpelthen, og lande liksom ute i en sånn rydda liten taiga gresslette, og når du landet så kom rett og slett høskene og møtte flyet. Det var ikke noen folk å se, men det kom masse hunder løpende og møtte flyet, og du... Og ja, det var så mye rart som skjedde på den reisen her inne. Og så måtte vi videre med, i 4 timer med motorbåt oppover på en sånn flod. Og så kom vi til dette stedet, og det var bare helt utrolig å se alle disse menneskene som hadde mistet hele landsbyen sin i en katastrofeflom. Og russiske myndigheter hadde bare dumpet noen telt. Og så mye alkohol, fulle mennesker overalt, kalde. Dette var i september jeg kom inn der. De hadde levd i telt i flere måneder. De fleste hadde mistet husene sine. Det var vel kanskje det var toppen, 1/3 av husene som sto igjen. Alt var revet bort og ødelagt. Og så skal du komme der liksom, og tro at du, hva i alle dager skal du bidra med? Det var noe av den følelsen der sånn. Men samtidig også respekten for disse russiske misjonærene som hadde kommet der i 98 og bare så elendigheten, fulle barn, fulle kvinner. En sånn ubeskrivelig nød. Du kunne nesten gjort hele den landsbyen til et evangeliesenter. Så ille var det. Og bare bestemte seg for at jeg drar ikke ned igjen. Og bare ble stayed put, disse russiske misjonærene, og bare begynte å jobbe der. Men å få komme inn der og bare tenke, og da fikk jeg sånn håpløshetsfølelse. Og jeg bare satt og gråt bak noen av husene der, og bare sa til Gud at det er Gud. Jeg visste at vi kunne, i en aksjon, vi kunne noen gang, hvis det var Kongo, kunne vi samle inn 1 million, liksom. Hvis det var Kongo, store kjente felt. Sibir var ikke engang vårt felt. Maks 250.000 eller noe sånt nå. Og her liksom, du bare sa et hav av nød. Og jeg bare tenkte, Gud, hvorfor er jeg her? Og nå er det bare noen som har sendt meg hit, og alle de tankene. Og følte meg bare så liten, så kommer det et ord fra profeten Jeremia. Og det står i det 33. verset, og jeg ble så minnet om å bare lese det. For det er akkurat det som vi bare trenger så veldig å lære, og vi vet det jo, men det er bare det at vi glemmer det så fort. Den totale avhengigheten av Gud. Og Herrens ord kom til Jeremia annen gang, mens han enda satt fengslet i vaktgården. Og det lød slik, og jeg tipper han var enda mer, kanskje. Så hans situasjon umulig ut. Men så sier Herren til ham, som gjør det han vil, står det i min 1930-oversettelse. Så sier Herren som gjør det han vil, Herren som uttenker det, får også fullføre det. Han, hvis navn er Herren. Er ikke det veldig sterke ord? Og så kommer det, rop til meg, og jeg vil svare deg. Det var dette, skjønner du, som kom til meg der jeg satt. Rop til meg, og jeg vil svare deg. Og jeg vil forkynne deg store og ufattelige ting. Ting som du ikke kjenner. Og det var det. Det var det. Som ble liksom helt sånn. Her får du et ord som kommer bare seilende på et sølvfat. Rop til meg, og der sitter jeg der. Og det er, alt er umulig. Alt er liksom, alt virker bare helt fullstendig umulig. Og jeg vil forkynne deg store og ufattelige ting. Og det tok noen måneder før dette her, før jeg begynte å skjønne at dette mente han, og dette begynte å rulle og gå når jeg kom hjem igjen. For da plutselig så er det en som ringer meg og sier at Eva, jeg hører du har vært i Sibir, og han hadde ikke snakket med på et par år. En tidligere studievenn av meg.
Og så sier han det at du, og så forteller jeg fra Sibir og hvor håpløst det var, og vi kunne bare, det ble som å, hva skal du si, sånn som vi sier, du som musa pissa i havet liksom, av hva vi kan bidra med. Ja, men man må jo bare få snakke godt norsk, ikke sant? Altså det, det kjenner vi alle, det, du kan liksom ikke bidra med noe i en sånn situasjon. Det blir så lite. Og så tenker du på hvor korrupt det var der inne også, ikke sant? Og hvor fort det forsvinner i lommene på de som bestemmer. Og så begynner han, vet du, plutselig så sier han, ja, men du, hvorfor tar du ikke kontakt med, det var bare så morsomt, hvorfor tar du ikke kontakt med barnebarnet til Fridtjof Nansen, Egil Nansen, så sier jeg, hvorfor skal jeg ta kontakt med Egil Nansen? Jeg kjenner deg ikke, han, jeg blir nesten irritert. Jeg kjenner deg ikke, Egil Nansen, jeg. Ja, men det gjør jeg, sa han. Og nå skal jeg anbefale deg, sa han, at, for du skjønner, han har prøvd flere prosjekter i Sibir, og han har så hjerte for disse her urfolkene, akkurat som bestefaren sin, og han kommer helt sikkert til, og da kan det hende at han kan hjelpe til med noe. Ja, tenkte jeg, det skader jo ikke. Ja, her får du telefonnummer og sånn, og jeg ringte til Egil Nansen, jeg fortalte. Og da sa han bare, bøt meg på SAS-hotellet, ta med deg kart og bilder, om to uker. Så jeg kom der, og, du, og da, han bare, dette prosjektet vil jeg være med på. Så tenkte jeg, ja, hjelper det noe særlig at du vil være med på det, liksom. Jeg visste ikke at Norge funket på den måten, men sånn funker det altså. Fordi han hadde da, da har du, når du er da barnebarn til Nansen, da, så plutselig så er det litt dører som er åpne for deg både her og der, og inn i UD. For å gjøre en lang historie kort, bare det ordet hvordan Gud oppfylte det. Altså, der fikk vi lov å være med og bygge opp 24 boliger. Fordi dørene inn til utenriksdepartementet åpnet seg. Og det Gud som sa, rop til meg, og jeg skal forkynne deg store og ufattelige ting. Altså, det er å få lov å legge ned ditt. Og det kanskje akkurat når vi sitter og gråter, og bare sier, Gud, sant? Her, hva kan jeg gjøre her? Liksom, hvorfor er jeg her i det hele tatt? Da er det at han plutselig, så kan det være helt store og ufattelige ting, og du kunne aldri kommet på det. Og du kunne aldri hatt noe med det å gjøre. Jeg vil si det sånn, jeg har ikke hatt så mye som lillefingeren med på dette her. Det var bare å gå i ferdelagte gjerninger hele veien. Hele veien. Og det er det, dere, at det er så viktig at det blir hans veier og hans måter. Og så det ordet som kom til meg, og da går vi til Jesaja sammen. Dette var andre, var bare en innledning. Og mens du blar opp i Jesaja, i det, det hadde vært veldig fint hvis jeg kunne sagt det mens jeg sto helt i vann, i det 55. kapittel. Og det er ikke alle som liker å sitte og bla og sånn når de hører, og det er helt greit, ikke føle det som noe at du ikke har med Bibel, men det er der vi skal lese litt grann ifra. Og der står det, jeg tror jeg leser fra 6. verset, for jeg synes det er så fint. Søk Herren mens han finnes. Kall på ham den stund han er nær. Den ugudelige forlater sin vei, og den urettferdige sine tanker og omvender seg til Herren. Så skal han forbarme seg over ham og til vår Gud. For han skal mangfoldig forlate. Og så kommer det. For mine tanker er ikke deres tanker. Og deres veier er ikke mine veier, sier Herren. Som himmelen er høyere enn jorden, slik er mine veier høyere enn deres veier, og mine tanker høyere enn deres tanker. Jeg stopper der. Du, tenk deg det. Som himmelen er høyere enn jorden. Du har garantert, i hvert fall ikke garantert, men de aller fleste av dere har lest dette før. Men det er viktig at når vi leser Guds ord, at vi faktisk leser og tar til oss det som står her. For hvis hans tanker er som himmelen over jorden i forhold til våre tanker, og hvis hans veier også er det, så er det så veldig talende for oss.
i forhold til vår avhengighet av å høre hva han sier. For du skjønner, veier betyr jo ikke først og fremst veier, men det betyr måter, metoder, strategier, som vi, det et veldig, veldig, hva skal du si, et ord som kanskje blir litt voldsomt inn i denne sammenhengen. Men altså, liksom våre ideer og planer, det en ting, det tankene våre. Det våre ideer, våre planer, for det tenker vi ut. Det tankene våre, sant? Ja, nå må vi liksom, sant? Vi har lett for, det, ikke, vi mennesker, vi har veldig lett for å stole på det som oppi her, oppi tankene våre. Og det jo veldig bra i mange sammenhenger. Men Bibelen så snål, for noen ganger så sier at du skal på en måte bruke din forstand. Mens i andre sammenhenger så sier han at du skal ikke stole på din forstand. Så det denne dobbeltheten. Ja, vi trenger vår forstand i mange sammenhenger. Men i sammenhenger som har med ordet og han, altså da, hvor vi handler på en måte i hans hellige rom, i menigheten, i våre liv, altså det som har med det andlige livet vårt å gjøre, så tror jeg nok for det meste at det handler om å være ganske, hva skal du si, tilbakeholdende. Tilbakeholdende til din forstand. Altså holde igjen. For du, vi har så mange eksempler i Bibelen på de som ikke tilbakeholdende i forstand. Som kommer i veien for Gud og til tider gjør skadeverk. I Guds menighet, om det var Israel den gangen, eller i den nytestamentlige menigheten, at man rett og slett kan gjøre skadeverk ved at vi blir så sikre. Og vi så raske, om ikke alltid vi så sikre. Det ikke sikkert vi alltid men vi kan være veldig raske til å sette i gang med ting. Og ikke minst liksom sånn, i tider som nå har vært ganske lenge, hvor det ikke, vi kan ikke si det vekkelsestider, nå vet ikke jeg, jeg kan ta feil når det gjelder Innvik og håper å si Utvik og det vet jeg, det sånn, men jeg regner med at det ikke det, for da ville det jo sikkert vært helt fullstendig stappfullt her i kveld. Antagelig hadde de sittet i vindueskarmen omtrent. Ja, for sånn det jo, for du blir jo en enorm hunger etter Guds ord, når det blir en sann bibelsk vekkelse. Men så blir vi så veldig sånn, jeg vet ikke om det i alle sammenhenger man snakker like mye om det, men i hvert fall en del i de sammenhengene som jeg vant med mye, så blir det veldig sånn her, det liksom, man skal sette i gang med ting. For nå må det liksom, og man har snakket om vekkelse i 10 og 20 og 30 og 40 år, ikke sant? Og det stadig nye metoder. Altså sånn, du har liksom metoden, nå var det veldig det som var greia. Sant? Og så var det toget som kom. Og så var det som kom. Og så dro det igjen, og så dro jammen meg det igjen også. Og nå har det kommet inn noe der, sant? Og det, alt dette her eller kan i opphav ha vært ganske genuint og ekte, men så kommer våre greier inn, fordi vi tror at vi må adoptere det derfra, for det vil også passe her i Innvik, hvis vi bare får det hit, sant? Og da du med en gang ute og sykler. For det ikke sikkert, for om det funket i Bergen, så ikke det sikkert at det det Gud har tenkt her. Han ganske lokal, for å si det sånn. Og original. Det har det alltid vært. Så det ikke sikkert at det som funket i Bergen funker her. Fordi han vil alltid ha det nettopp originalt. Og sånn som han vil. Sant? At det han, at det må være født av han, simpelthen. Du nytter ikke å transportere noe derfra og hit. Fordi det må være født av han. Og når det født av han, da skjønner du. Da det liv og vekst i det, og da blir det sånn som det står litt lenger ned her. For der står det nemlig, for liksom regnet og sneen faller ned fra himmelen, og ikke vender tilbake dit, men vanner jorden og får den til å bære og gro, og gi såmannen sed og den etende brød. Slik skal mitt ord være, som går ut av min munn. Det skal ikke vende tomt tilbake til meg, men det skal gjøre det jeg vil, og lykke
virkelig utføre det som jeg har sendt det til. Og det akkurat dette. Altså hans ord, vet du. Hans ord endelig, du kan sitte og komme, ja, du kan finne, tenke, bestemme deg for at i morgen så skal jeg lese gjennom hele profeten Jesekiel. Det må du gjerne gjøre. Og sånn bruker vi Guds ord også. Men så også Guds ord veldig sånn, det kan være levende, og det kan være noe han vil tale, minne om, bli viktig her, og for denne tid, og for dette sted. Det er det ord som er ånd og liv. Og det er det som er så spennende med det, fordi Bibelen sammenligner ordet, hans ord, med såkorn. Og det var jo ikke noe nytt. Men tenk litt over dette såkornet. Hva det er for noe. Altså her kan det ligge en skuff i årevis. Og det er fullstendig, hva skal jeg si? Altså det er helt uinteressant. Fullstendig. Og du kan legge det ned på asfalten, og det er fortsatt like uinteressant. Men så svopp. Så la du det ned i et tornekratt. Oi, der begynte det å skje noe, inni tornekrattet. Så er det noe som har begynt å vokse inni der da. Hæ, hvordan skal det gå med det da? Men det har i hvert fall begynt å vokse. Altså så fort det finner et jordsmonn, så blir det som var dødt levende. Det er jo det som er det mirakelaktige med Guds levende ord. Altså der hvor det faller i et jordsmonn, så begynner det å skje noe. Det vender aldri tomt tilbake. Og det er liksom denne, for liksom at vi får øynene åpnet opp for disse fantastiske sannhetene som er hos han. Og ingenting her hos oss. Vi er fullstendig avhengige av han. Du vet det, det er liksom sånn, ulike konfesjoner og bevegelser har gjerne problemer på forskjellige steder. Men så når jeg var først 7 år i statskirken, og så ble det sånn, via en del spennende veier, så kom jeg inn i pinsebevegelsen, og så har jeg på en måte liksom vært der, samtidig som jeg har forkynt i alle mulige sammenhenger. Men det som du ser ofte var liksom greia der da, det var dette her liksom enormt fokus på at du måtte være døpt i en hellig ånd. Altså, du fikk en sånn overfokus på det. Så i den, ikke at ikke det er viktig, men du fikk en sånn fokus på det med åndsdåp. Hør nå. Du fikk en sånn fokus på det, at det ble en hvilepute. For liksom, hadde du opplevd det, liksom, sant? Da var det jo greit. Du skjønner, alt som kan få oss bort ifra avhengigheten av han hver dag, det er en irrgang i ditt sinn. Fordi at sannheten om oss er at vi er helt fullstendig avhengige av han. Hver eneste dag. Har du merket det? Jeg vet ikke om noen potteplanter som blir fortere tørste enn sånne frelste potteplanter. Sånne som oss. Altså, mine potteplanter, de, når jeg har glemt dem en stund, går gjerne 14 dager før de begynner å... For jeg har ikke så mange, jeg har sånn som tåler litt, nemlig. Så det går 14 dager før de liksom henger med stavhasen. Men, du forstår det, vi henger jo nesten etter en dag. Vi trenger, forstår du det? Altså det å forstå den avhengigheten. Og det har vi hørt før. Men da har vi ikke virkelig forstått det. Og det er det jeg håper Gud skal få hjelpe oss med denne helgen. Å virkelig forstå. Og så kom det en tekst til meg i går morges. Og jeg må bare si at jeg har aldri noensinne talt over den teksten noen gang. Og vi finner den. Vi finner den. Og da må vi gå til andre kongebok. Og jeg har nok hørt noen, og gjerne de litt eldre høvdingene i pinsebevegelsen, tale over noe sånt som dette her. For de likte gjerne å tale over ting som de kunne bruke helt altså hvor man liksom bruker allegori på en måte. Man leser en tekst og så taler man om noe helt annet. Skjønner du? Liksom. Og det er lov det altså. Men det er det. Det kan helt greit være det. Du kan liksom overføre en historisk hendelse til en åndelig sannhet. Du må gjerne gjøre det. Men jeg gjør det ikke så ofte, fordi vi er forskjellige. Men du,
jeg må bare si at I går morges så kom denne teksten til meg, og med, holdt på å si, frykt og beven, så skal jeg få lov å lese bare noen vers her sånn, og det om en kvinne som var hustru til en av profetenes disipler, og hun hadde kommet I skikkelig nød, alvorlig nød, og hun roper til Elisa, og så sier hun, din tjener, min mann død, og du vet at din tjener fryktet Herren, og nå kommer en som han sto I gjeld til, og han vil ta begge mine sønner til treller. Elisa sa til henne, hva kan jeg gjøre for deg? Si meg. Det litt underlig det her. Jeg liker å stoppe litt sånn. For hva det han sier her? Hva kan jeg gjøre for deg? Du vet, noen ganger så tenker vi at det sier... Du vet, Jesus sa det. Hva vil du, sant? Litt sånn, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Men det ikke helt sånn spørsmålet kommer her. Hva kan jeg gjøre for deg? Altså, det akkurat som man spør seg selv litt. Hva kan jeg gjøre for deg? Men så sier han, si meg. Hva har du I huset? Hun svarte, din tjenerinne har intet annet I huset enn en krukke med salveolje. Tenk deg det. Hun har ingenting annet enn en krukke med salveolje. Da sa han, gå til alle dine naboer og be om å få låne hjem noen tomme kar, bare ikke for få. Gå så inn og lukk døren etter deg og dine sønner, og hell oljen I alle karene, og etter hvert som de blir fulle, skal du sette dem bort. Og hun gikk fra ham og lukket døren etter seg og sine sønner. De bar karene frem til henne, og hun helte I. Og da karene var fulle, sa hun til sin sønn, «Bær enda et kar frem til meg!» Men jeg synes jeg ser det for meg, ikke sant? Hun må ha fler. Jeg trenger fler kar. Men han svarte, det ikke flere kar. Da stanset oljen. Og de gangene jeg har hørt, og det kanskje bare en gang, at jeg har hørt noen tale over dette her, og da mener jeg at det var veldig fokus på oljen. Men det var ikke det Gud talte til meg om I går morges. Det var ikke det jeg så, liksom, når jeg, fordi jeg ba. Og så, sånn, så ble jeg minnet om denne teksten, og da var det ikke oljen. Men det var de tomme karene. Og det var det. Og jeg tror det det. Simpelt hen som ble viktig. Det var det, for du skjønner det, at vi, det dette, vi kommer tilbake til Jesaja 55 igjen. Det dette at, vi så full og vi av våre tanker og meninger om alt mulig. Og du vet at, for det, hvis vi bare ser på historien her, så skjønner du, dette jo også så typisk Gud. Det jo en totalt umulig situasjon for henne. Hun har en krukke med salveolje. That's it. Stopp. Hun har ikke noe mer. Og så har hun en kreditor som skal ta sønnen hennes til slaver. Det det hun har. Og da kunne du jo begynt nå å snakke om oljen og salg, og sånn, viktigheten av det, og det veldig sånn pinsetale med en gang. Men det ikke der jeg Men det var denne, det var det at det måtte være tomme kar, sa han. Gå hen kar, gå hen tomme kar. Og bare ikke for få. Og så står det at så lenge det var tomme kar, så rant oljen. Og det var, og jeg tror ikke det bare var det her, skjønner du. Men jeg tror dette egentlig nesten litt sånn status for Gud. Hvordan han kan hjelpe oss som kristenhet I vår tid. At disse karene var slik jeg så det, de så fylt opp. Med våre greier, våre, enten om det våre tradisjoner, våre meninger, sånn som vi alltid har gjort det, det kan være det ene. Eller det kan være vår stolthet, vår, at det blir vanskelig på en måte å snu på ting, ja. Men også dere, hør nå,
det at vi ikke skjønner at vi tomme kar. At vi ikke, for det hadde vi virkelig skjønt det, vår avhengighet av Gud, så hadde det ikke vært noe problem. Det sånn som jeg har sagt noen ganger at synden ikke problemet. Synden virkelig ikke problemet. Eller din, kanskje ikke direkte synd, men din adspredthet, lysten til alt det, til de andre ting som det står, altså alt det som tar fra oss da, og fyller oss så vi ikke tomme kar. Alt dette som vi har og som vi driver med. Sant? Det ikke problemet. Det som problemet om vi ser. Om vi ser, Herregud, alt dette andre som jeg fylt med, når jeg et tomt kar, helt fullstendig avhengig av deg. Og det var, jeg må nesten si det sånn, at i går så var det som om han simpelthen bare viste meg. For at jeg hadde en sånn, jeg fikk nemlig en sånn tanke forut, at hvorfor stopper egentlig vekkelser Gud? For det har jo vært vekkelser i tidligere tider. Hvorfor stoppet det? Og det var som et svar på det at Gud sa, at det ble ikke stilt fra, altså det var ikke flere tomme kar. Derfor stoppet det. Og det der Gud jobber med oss i denne tid. Og det den beste utrustningen han kan gi oss. Han må føre oss tilbake i ydmykheten, hva skal jeg si, nesten frykt og beven for hans ord, for hvem han legge ned vårt eget. Men når du et tomt kar, da det et ganske voldsomt behov etter Gud. Og du vet at det kan bare Gud gjøre. Det må han hjelpe oss med. Men det der problemet sitter. Simpelt hen. La oss gå en liten tur til et sted jeg har vært flere ganger i det siste. Og det at jeg har tatt med forsamlinger inn i synagogen i Nazaret. Og det har jeg gjort bokstavlig også. Men det kan vi ikke gjøre her i Innvik, men vi kan gå dit i teksten. Til Lukas, til det fjerde kapitlet og det som skjer der. For der tror jeg det illustreres litt for oss. For det noen som tror at i synagogen i Nazaret så ble de sinnet på grunn av at han begynte å dra inn kvinner fra Sarepta, liksom fra Sidon, dagens Libanon, og begynte å opphøye libanesere og syrere fremfor Israel, liksom. Der tror jeg vi tar feil. Det var, ikke, det var nok ikke det som var det store problemet for synagogen i Nazaret. Men Jesus kommer inn der, og nå har han vært rundt omkring i Galilea, og det har skjedd ganske store ting. Og mange mennesker har fått hjelp. Og det har skjedd både under og mirakler. Og det går ut et rykte om han over hele Galilea. Men han er fortsatt ganske tidlig i tjenesten sin, så kommer han til hjemsynagogen sin i Nazaret, og kanskje det en god stund siden han har vært der, og de har begynt å lure litt på han, og hvem han hvem du? Og jeg har tenkt sånn at det står at han ikke har sedvane, så han har pleid å være mye i den synagogen. Og da må jeg bare si at da må de garantert ha lurt på han før. Hvem denne gutten, denne Josefsen? For når han 12 år gammel sitter i tempelet og konverserer med de skriftlærde som en 12-åring og stiller spørsmål som sikkert ingen 12-åring noen gang har stilt og kanskje gitt svar som ingen noen gang har gjort i den alder, så tenker jeg at det folk i den synagogen som har lurt på hvem han før. Men nå kommer han altså tilbake til Nazaret, og så gir de han boken Jesaja for at han skal lese for dem, og så går han til den mest kjente, kanskje en av to, Jesaja, for dem, den gangen, Messias profeti. Og så leser han disse kjente ordene, men i Lukas er det jo referert litt annerledes enn de står i Jesaja. Han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han har utsendt meg
for å forkynne fanger at de skal få frihet, og blinde at de skal få syn, for å sette undertrykte i frihet. For å forkynne et velbehagelig år fra Herren. Og han lukket boken og ga den til tjeneren og satte seg, og alle som var i synagogen hadde sine øyne festet på ham. Han begynte da med å si til dem, «I dag er dette skriftens ord oppfylt for deres ører.» Tenk deg den situasjonen. Dette er altså en messias. Det han sier her nå, det at han er messias. Når han sier at «I dag er dette skriftens ord oppfylt for deres ører», så sier han at han er messias. For en mulighet for synagogen i Nazaret. Hvilken mulighet. Der står Messias. Han de har ventet på i århundrer, årtusen. Denne han. Denne kongen, denne fredsfyrsten, som er lovt helt tilbake i første Mosebok, som de har ventet på. Noen kjenner skriftene godt, noen gjør det ikke, men ryktet har uansett gått ut. Om hvordan han oppfyller skriftene. Og så står han der og sier, i dag er dette skriftens ord oppfylt for deres ører. Og det er ikke bare sånn at han sier at han er messias, men han sier at det er oppfylt. At han er der for en grunn. At han er der for at bundene kan bli løst. Han sier at jeg er her for dere. For at fanger kan bli fri. Blinde kan få sine øyne åpnet. Dette er et budskap for alle, og det kan kunne sagt for alle oss fattige. For var det et sted de var fattige, så var det i Nazaret. Så også sånn burde jo være enkelt for dem å ta imot i hvert fall. At det var til oss, for er det noe vi er her i Nazaret? I hvert fall de aller fleste, de er fattige og utstøtte. Så det burde jo ikke være så vanskelig. Men så sier han også om at de som er blinde skal få syn, og dette har jo skjedd før. Og i andre tekster vi har i evangeliet, at det er så vanskelig. Sant? Å skjønne at man er blind. At man trenger hjelp. Det er helt inn den der stoltheten vår. Sant? Som gjør at det blir så vanskelig med Jesus. Fordi han kommer sånn under huden. Og så går det jo helt glipp av han. I Nazaret. De blir sinnet. Og i stedet så begynner de å De skal ha et tegn. De skal ha et tegn. Og det er ikke bare her de skal ha tegn. Han som er tegnet. Og er det for dem. Så skal de, plutselig så sitter de der og spør etter litt mer. Vi skal ha noen trylletriks. Det er det de vil ha. Og da kommer Jesus med de litt tøffe ordene. Så sier han det at, hva sa han for noe? Det var mange enker i Israel på profeten Elias tid. Han ble ikke sendt til noen av dem uten en enke i Sarepta. Tenk deg det da. Tenk deg å gå inn i synagogen og si det. Altså, det var jo ikke sånn at han ikke brydde seg om enkene i Israel. Det var ikke sånn at Gud ikke brydde seg om enkene i Israel. At det ikke skjedde noe i Israel. Det var jo ikke det. Hvorfor ble han bare sendt en kvinne i Sarepta? Det står i Matteus evangeliet, det 13. kapittel. Jeg mener det er der, for der står akkurat samme historien referert. Og der står det at Jesus, når han gikk derfra, så kunne han, sagt, han kunne ikke gjøre noe i synagogen i Nazaret. Mangel på tro. Må Gud hjelpe oss. Må Gud hjelpe oss. Du skjønner det. Hva var som var troen her da? Var det liksom det at det var så vanskelig å tro at han var Jesus? Det var nok litt sånn anstøtelig med Josef og hele familien og alt sammen. Men jeg tror ikke det var det verste. Det var dette her, at han står og sier at bundene kan bli løst. Bundene. Og fanger kan bli fri. Og det var mange av dem i Nazaret i synagogen. Det var ikke én som ble fri den kvelden. Ikke én som ble løst. Ikke én som fikk sine øyne åpnet. Ja, men vi er nå den kristne menighet. Ja,
Men kjære Gud, se hvordan Jesus taler til sin kristne menighet i Johannes' åpenbaring. I 5 av 7 menigheter. Det var tøffere enn det som kommer her. Simpelthen, dere, jeg skal ikke gå mer plagsom på klingen, liksom. Men simpelthen, dette, men vi står mange ganger sånn i veien for oss selv. Så Gud er jo i går og i dag den samme. Ja, til evig tid. Han er her, han er den samme. Men vi er så full av så mange ting, og så mye. Han må ha tomme kar. Akkurat som at for at oljen skulle flyte der bokstavelig. For dette skjedde bokstavelig. Hos denne enken som var i pine og problemer. Fordi sønnen hennes holdt på å bli tatt inn i slaveri. Like sant er det. At det stopper opp. Du skjønner, man tror liksom at vekkelse det noe som kommer. Liksom. Det kommer. Man kan se lurt på hva tror vi? At det kommer, et slags værsystem som kommer. Nå tuller jeg litt da, bare tøyser. Men altså, det handler jo ikke om det i det hele tatt. Det handler om tomme kar. Og når det er simpelt hent, altså det kunne ikke vært enklere. Derfor det blir tomme kar. Og hvis det blir mange nok av dem, så er det vekkelse i Innvik. Men det er det å komme der. Det er det å komme der. Og det er litt forskjellige svar hos oss alle sammen. Det er litt forskjellige svar på det. Men karet må være tomt. Karet må være tomt. For at Gud skal få lov å komme med sine tanker. Få lov til å komme med sitt ord, det som ikke vender tilbake, men som utfører det det sender det til. At det faktisk får lov å falle i god jord, hører du det? Og i denne sammenheng så er god jord, det er tomme kar. Og det kan være ganske mye nød inni noe sånt nå. Men har du noen gang lest om en vekkelse som ikke ble født gjennom nød? Og til tider stor nød? Jeg har aldri hørt om det. For nød driver oss inn i bønn. Og jeg tenker på det, denne historien er jo, den er ikke skrevet for at vi skal lese den åndelig. Nei, den er helt sann sånn som den står. Men det er jo utrolig at alle disse karene hun sleper med seg og får beskjed om å gå inn på et rom. Hvorfor måtte hun gå inn på rommet sitt? Og hvorfor skulle hun lukke døren bak seg? Men det er akkurat dette når Gud handler. Og vi kunne skjønne det hvor ofte han handler. Der i det private lønnkabberet. Og hvor mange vekkelser opp gjennom århundrene i England, i USA, i Norge, i Tyskland eller Nederland har begynt der. For det er nettopp fordi det han trenger, det er den enkelte. Og hver av våre tomme kar som er kommet i nød, og som kjenner sin Gud, den levende Gud, og han får lov å begynne å fylle det karet, da er det rett og slett ingen begrensninger på hva som kan skje. Og det blir helt originalt. Og det er ingenting med hverken Pensacola, eller Betel, eller hvor det måtte være av sånne her greier som kommer. Og vi nordmenn er jo eksperter på å reise ut til disse tingene. Jeg har ved Guds nåde holdt meg her i landet. Ja, men man blir jo litt stav og sånn, for jeg er jo fullstendig overbevist. Simpelt enn Guds ord at han, ikke at det er motstander, man må jo gjerne gjøre det sikkert, ikke at han kan gjøre det annerledes at han faktisk kan gjøre det litt sånn, ja, sikkert, men allikevel den bibelske veien, det er litt sånn, gå inn i ditt kammer og lukk din dør bak deg, sant? Det er den enkelte møte med den levende Gud. Han er ikke avhengig av store forsamlinger. Han har alltid begynt med det lille og i det små og med den enkelte, og ut av det kommer det noen ganger kolossale ting. Altså så det begynte liksom, hvor begynte det egentlig? Liksom? Det er sånn, det var så lite at du knapt, det er sånn for Gud, Messias er foruttalt i Bibelen som spire.
liksom sånn. Kongerike. Men det er bare det at vi har så vanskelig for å tenke sånn. Til å forstå at den lille spiren han har plantet inni her. Sånn. Den er en sånn bitteliten sur der som kan ligges i en. Og den syner alt. Forstår du? Den lille greia inni deg. Guds rike inni deg. Så i stedet for å begynne å se hva andre gjør, og det må vi gjøre sånn, og nå er det så kult å ligge på madrasser i menigheten, og nå er det så kult å falle og le, og man får for seg masse sånne snåle greier da. Skal man gjøre sånn som alle andre gjør? Søk Gud i ditt lønnkammer. Han er levende. Han vil møte deg. Han vil bruke. Han ser, er det noe tomt kar jeg kan bruke? Han bryr seg ikke noe som helst om hvem du er, om din stand eller noen ting. Er det en der? Sant? Er du 80 eller 40 da? Ingen betydning! Og han velger ofte sånne merkelige plasser, sånn som Nazaret. Nazaret? Kan det komme noe godt fra Nazaret? Forstår du? Eller Vrådal, ikke sant? Har du hørt om det? Det er så typisk Gud da. De skal vekkelse, så skal man begynne å koke over hele Telemark, og langt utover Telemark, ned i Agder og greier, ikke sant? Jeg tror jeg begynner i Vrådal, jeg. Hvorfor det? Jo, for det var en tomt kar i Vrådal. Det var en som skjønte hvem hun var. Liksom ikke sånn, hvor svær hun er, det er det vi lærer nå. Du må se hvor svær du er i Gud, liksom. Se hvor svær du er, liksom. Sånn. At du er en kongebarn. Du har ikke så veldig fokus på det greiene der. Ha heller fokus på hvem han er, hvor rik han er. Og at han elsker å fylle sånne tomme kar. Sånne som ikke får det til. Og som skjønner at de ikke får det til. Det er akkurat det, skjønner du. Fordi vi er nesten litt felles på det at vi ikke får det til. Men så er det noen som skjønner at de ikke får det til. Og det var jo de som hadde det med å samle seg rundt Jesus. Det var jo de som flokka seg rundt han. Det var de som skjønte at de ikke fikk det til. Så hadde du alle de som mente at de fikk det til. Og det er ikke sikkert de mente det helt heller, hvis du gikk dem riktig tett på. Men de var i hvert fall ikke interessert i å forandre på så mye. Forstår du? Jeg vet ikke om de behøver å forandre på så mye sånn i det ytre heller. Men det... Kanskje man bare må begynne med helt sånn ærlighet, Gud. Sånn. Altså, her er jeg ikke engang nød. Det går an for å begynne deg hvis du kjenner at du ikke engang nød. Altså, jo, jeg er nød. Jeg orker knapt å be. Det er mange det som sier til meg, jeg klarer ikke å be mer enn 10 minutter om morgenen, og kanskje 5 minutter før jeg sovner. Å lese i Bibelen, ja, det, jeg synes det er tungt. Ja, men så begynn der da. Fortell hvordan du har det, liksom, til Gud. For han har aldri brydd seg noe annet enn ærlige folk. Han er helt avhengig. Det er ikke det at de ikke elsker deg. Man får ikke gjort så mye. Hvis du later som du er et sted du ikke er. Forstår du? Altså, i jungelboken, så var det en som het Baloo. Har du hørt om han? Og han hadde en sang. Og det var en nydelig sang. Og så danset han, så var han litt tykk og sånn. Jeg var og så på en fantastisk sånn, liten barnemusikkel med jungelboken. Og der var det Baloo. Og han sang. Og han sang for Mowgli, det første du må lære, det er å være der du er. Og ikke være der hvor du i grunnen ikke er. Det er veldig bra. For det er mange som er liksom... Jeg vet ikke om vi tenker så mye over det heller lenger, for da har vi liksom gått i tralten så lenge også. Men det er noe med å være der hvor du er. For det er liksom... Ja, det er bare sånn det er med deg. Jeg er liksom ikke noen bønnemenneske. Eller, vi har så mye forklaring, og det er det hodet vårt igjen. Hans tanker er så mye høyere enn dine greier. Og liksom alt det der du legger på deg. Neida. Han vil, skjønner du, komme gjennom de der tomme hjertene. Og det er derfor, skjønner du, det er ikke det at han ikke kunne begynne i Kristiansand. Men det var fordi det var i Vrådal. At det var han fant et sånt hjerte. Og så var det plutselig ikke bare ett. Men så ble det plutselig ett til. Og så var det, holdt det seg der noen år, faktisk. Men så, vet du, så begynte det. Og alle sammen begynte på samme sted. Med det tomme hjertet. Ennå, vet du.
Det sånn når folk begynner å grine og ber til Gud på veien til bedehuset. Det jo sånn det var, vet du. Blir frelst omtrent i veikanten. Da skjønner du hvor vi i dag. Ja, ja, men Eva, det var den tiden. Nå vi over i mer rolige tider. Det vet ikke jeg. Men altså, må Gud hjelpe oss. Det alvorlige tider. Jeg har aldri levd i en sånn tid som vi lever i nå. Og jeg begynner å bli noen år. Aldri vært i nærheten av det gang. Det veldig alvorlige tider. Vi Guds barn, og det takker vi for. Men må Gud hjelpe oss. Ikke til å sette i gang med noe nytt, men simpelthen falle ned i det som var Guds ord til oss her i kveld. I Jesu Kristi navn. Amen. Så vil jeg bare be en bønn for oss før jeg går av.